I Kruger nasjonalpark har en nyala havnet i en kinkig situasjon. På land står flere villhunder, mens i vannet lurer flodhestene. Nyalaen er omringet. Wayne Myberg jobber som guide i parken og blir vitne til hendelsen. Adrenalinet pumpet underveis. Jeg skjønte hva som potensielt kunne skje. Etter å ha vært guide i 13 år var det fantastisk å oppleve noe jeg aldri har sett før, sier Myberg. I det nye Alan tror han har vunnet kampen mot flodhestene, finner han ut at vannet er det tryggeste stedet å oppholde seg. Der tar han feil, for en krokodille angriper plutselig. Etter alt dette kommer Nyalan seg tilsynelatende unna.